vi in-game, ja. Shit. Da er vi klar. Da er vi klar. Da kan vi si velkommen inn i kamp nummer tre. Stillingen er 1-1 mellom Scruffy og Cookie. Oh, spennende, spennende. Så har du lyst til å introdusere spillerne. Cam on you. Cam on me, men jeg har cam on you. Men ok, da styrer jeg. Da starter vi nederst til venstre. Og akkurat nå hadde jeg på feil knappesystem. Så nederst til venstre har vi vår blåe Terran, som vant forrige game, med en mech composition. Det er MTL Cookie. Og øverst til venstre, der har vi ingen andre enn Apophis Scruffy, som den røde Sørgen. Vi får se ost! oh my, han har jo sett at Cookie har gått for One Rack Expand begge gangene. Han har ikke vært veldig rask å wall igjen rampen Nei, sin, så... Nei, det er en veldig korrekt analyse, føler jeg, at... ja, rett og slett litt grådige åpninger fra Cookie her, men... likevel, nå kan det jo hende at Cookie, litt avhengig av når han scouter, kan det at det blir litt sein scouting her på Cookie. Har du tenkt over hva Tien har sendt ut SCV? Sånn tidligere? Nei, jeg har ikke tenkt på det, så jeg har ikke noe jeg har ikke noen forståelse for hva skal man si, om det er det Scruffy har plukket opp da, at han rett og slett scoutet veldig sent, og at det var det han brukte de 2-3 minuttene på, for å sjekke replays. Hvem vet? Ja, absolutt mulig, og det er jo på ingen måte ulovlig å gjøre det heller. Nei, det vet jeg ikke om det finnes noen regler om. Så jeg liker tankegangen, men her kan det hende at Scruff ryker på en skikkelig uheldig smell. For Cookie har walla igjen, eller lagt opp til en tett wall. Og litt avhengig av hvordan han blir... skal vi se nå. Han bygger en marine, og han rallyer den ut. Og nå er spørsmålet, møter han SCV-en, så kommer Cookie til å rallye på innsiden, og her ser det ut som Cookie rett og slett går ut for å bygge dette command-senteret, så, skal vi se, nå ser vi at Cookie møter linksene, og hva gjør du? Du må slenge ned en supply depot umiddelbart, men han slenger ned command-senter, og Marine er på vei ut, så han så det faktisk ikke, og det er utrolig uforsiktig, og linksene kommer til å komme inn i basen, og dette kommer til å svi for Cookie. Klart det gjør det. Som du sa, han har bare én marine ute. Marine nummer to er på vei først nå. Han var veldig sen med å bygge den også. Så her er det kamp på liv og død. Her får han backen igjen. Får en gratis SCV der, men veldig bra Cookie her. Kanskje litt dårlig valg av Scruffy. Nå er han stengt inne, men han får... Oi, wow, Cookie mister sannsynligvis en marine her. Igjen. Feil prediction, men skulle gjerne likt å se Cookie sende enda litt flere SCVs, for det er veldig lite de sørglingene her kommer til å gjøre, og vi ser at Scruffy faktisk har kjøpt enda flere links som er på utsiden, og kommer til å potensielt denye det command-senteret, og det har han egentlig ikke råd til. Cookie vil, hvis han klarer å holde i livet så mange, wow, det er en... Åja, han cancelet på utsiden, ja. Så jeg liker det valget, siden det så ut som om han ikke klarer å... fjerne disse linksene på innsiden, så... Det jeg liker også veldig godt er det jo at Scruffy tvinger han til å komme tilbake og miss micro av Cookie! Klarer å trekke de tilbake og ikke tape alt for mye, men... det skulle til å si, trekk sørningene inn imot Mineral Life, samtidig så kan han komme opp og begynne å jobbe enda mer på den wall, men Scruffy kommer til å tape de to siste lingene nå, og ser vi basen til Scruffy, så har han fått opp naturalen. Jobber med drone-counten nå. Ja. Der får Cookie også en read på om det er banelings på vei, og om han eventuelt trenger å legge ned bunkere. Og det gjør han jo da ikke. Så akkurat nå er Cookie i en trygg posisjon. Men jeg føler egentlig at måten Cookie håndterte det på, til tross for at han ikke fikk med seg linksene ut på kartet, som var en kjempe blunder, som på alle måter kunne ha kostet han gamet, for alt han trengte å gjøre var å rallye Marine på innsiden, bygge Supply Depot i stedet for Command Center, og så pulle noen SCVs i tilfelle Supply Depot hadde gått ned til Lingsa, for de ville nok prøvd å komme inn, og så bare bygge Command Center, ja, han kunne rett og slett bygge Command Center i Wallen også for den saks skyld i stedet for et Supply Depot, litt sånn som han har gjort nå omtrent, så jeg føler at Cookie mistet mer enn han trengte, også med tanke på hvordan han microet noen av SCV-ene sine nå. Og det ser vi jo nå at han lider litt av, for Scruffy har klart å drone seg opp til 30 droner nå. Ja,
veldig, veldig fin dronekamera. Vi ser også det 6 del som kommer ut. Har ikke tatt noe merkeverdig mye gass. Fortsatt bare én gass som Brochworn er på vei. Så tror du vi kommer til å få en liten timing her? Det lukter veldig aggresjon fra Scruffy her, og jeg liker det. Jeg liker heller ikke så veldig godt den Engineering Bane, siden jeg vet at Scruffy kommer til å være aggressiv nå. Så teknisk sett bra å våle nå for Terran, men ja, kan bli veldig kjedelig hvis han ikke bygger bunkeren nå. Og det er veldig lite han kan gjøre for å skaffe seg informasjon. Skulle gjerne likt å se en Marine som sneker seg ut og går helt ut med Marine-mengden som han gjør nå, med den lille gruppa nederst på kartet, føler jeg det er suicidalt. Det er rett og slett gambling. Jeg er ikke sikker på hva han prøver å finne her, om det er en overlord eller hva det er. Det hadde holdt mer enn nok å sende en Marine for å spotte den. Dette er alt han har. Hvis Scruffy nå hadde bare gått blindt masse units, det er veldig lite sannsynlig, for han skannet jo etter Gassista og vet at Speedlings ikke skal være ute enda. Banings kan ikke være ute enda. Men jeg føler allikevel at det er fortsatt litt risky. Det kan hende han bare prøver å på en måte skremme Scruffy til å kjøpe units. Her ser vi at han igjen ikke får med seg hva som skjer, og jeg er ikke sikker på om han så det. Han får faktisk denne en tredje base her, og det er jo veldig bra for Cookie, men han har enda ikke merket hva som kommer. Han har ingenting. Shit, det her kommer til å bli sikt. Han bygger ikke en bunker engang. Det er rett og slett en ny engineering bay. Og to Marines kan jo ikke stoppe bare Roachen alene. Og så du hvor mange banelings han lagde. Ja, alt for mange. Ingen bunker på vei. Og Stim kommer ikke til å være klart i tide. Og her kommer tre supplies i posterikket. Han kommer til å bli supply-blokka. Og det har han heller ikke råd til. Åh, det her er så stygt som du får det. Jeg får ta ned i hvert fall et par SUVs. Han kommer også opp i main. Han får ikke opp supply depoten. Au. Her gikk det mye SUVs. Buffer Roaches tar veldig mye. En enkelt Baneling får gjort en del skade den også. 11 mot 35. Brutalt, for å si det mildt. Ja, 20 supply på Cookie mot Scruffs 70. Akkurat nå har Scruffy dobbelt så mange arbeidere som Cookie har supply. Og det er egentlig ingenting han kan gjøre. Vi ser det kommer ganske mange links på vei. Han har jo ikke råd til en bunker engang, så Slow Links kommer til å vinne gamen nå. Absolutt, det var en ting jeg hadde litt lyst til å nevne, men jeg regner med Scruffy ventet litt med det for å få råd til flere banelings, for å bøste seg gjennom ned veggen og sånn sett få et enda mer vellykket angrep. For han hadde jo Roaches som kom til å gjøre mye skade uansett mot Battle Marines. Liker veldig godt også det at Scruffy nå rett og slett spiller egentlig makro bak det, men han vet han har en så stor ledelse. Jeg er nesten litt overrasket over at han ikke har sendt på resten av uniten nå. Han vet hvor mye skade han har gjort. Jeg skjønner at han ikke har lyst til å kaste bort ledelsen, men i hvert fall poke litt opp med links. Han venter nok bare på speed nå, så kommer han nok til å gå rett på. Og vi kommer nok ikke til å se Cookie kommer nok til å prøve å forsvare basen sin, men som jeg var i ferd med å si, at jeg liker veldig godt at Scruffy har drona ganske greit opp. Han har 41 droner nå, det er jo ikke all verdens, men tredje base på vei, et makro hatch på vei, layer på vei, dobbelt evo chamber på vei for å begynne upgrades. Så Scruffy sier jo relativt klart og tydelig her at hvis du på en måte overlever det angrepet her, så skal ikke jeg kaste bort ledelsen min ved å på en måte bare lage units nå som ikke blir verdt noe i det lange løpet. Han legger opp til et lengre game, men samtidig så har han jo så stor ledelse at han har råd til å være veldig aggressiv samtidig. 8 banelings. 17 banelings, sorry. Her er det bare å kjøre gjennom engineering banene, og ja, vi ser at Cookie har jo rett og slett fått opp en liten army nå. Med 1-1, så akkurat det er jo en ting Cookie har gående for deg. Han har også et medivac. Jeg er ikke så veldig enig i det han gjør nå, i hvert fall ikke posisjonen han sender ut i. Der kan det fort stå noen Zerg units, men skal vi se om Scruffy får det med seg. Ser ikke ut som det, veldig uheldig timing. Det medivacet kommer han til å trenge veldig sårt nå, for å se om han snur det. Bortkastet av Scruffy. Jeg egentlig tar og bruker litt ekstra banelings. Og følger det ikke opp.
Det er veldig rart at han ikke følger opp, ikke poker, men jeg tror kanskje han ble litt opptatt av det dropshipet, men han har ikke sendt noe hjem, så jeg ikke helt sikker på hva Scruffy driver med. Han bygger mye rart, men litt usikker på om han følger med andre steder enn der han faktisk holder på. Ser vi dropshipet kommer til å gjøre ganske mye skade hvis Cookie spiller det her rett. Kan han kanskje klare å ta ned alle de dronene vi har her, for Scruffy har ikke researchet Burrow ferdig, den er på vei, men dette er et lite skritt for Cookie for å komme tilbake igjen. Får han tatt opp med rollen også? Nei, han føler ikke godt nok med. Men det her, det gjør jo at Scruffy kommer til å være litt opptatt med det her pushet. Vente med et Baneling Dust selv. Fram og tilbake, herlig posisjon der. Vanvittig irriterende, men fin split fra Scruffy. Gjør at han burde klare å rydde det vekk, eventuelt at Cookie tar og sender det hjem igjen. Vi ser også at Scruffy nok en gang tar og beveger seg inn i Infestation Pit. The magic is gonna happen. The imbalance is gonna hit the field. Men jeg er ikke helt sikker på om jeg skjønner tankegangen til Scruff her. Nå føler jeg at han lider litt av det syndromet som vi snakket om tidligere, at ja, det er bra å liksom, when you're ahead, get more ahead. Men i den posisjonen han var i stad, en posisjon han skulle ha visst at han var i, han skulle i det minste ha scoutet at han var i den posisjonen ved å sende opp et par links, liksom. Og han hadde han destroyed. Nå begynner vi å snakke om at en teoretisk mulighet for comeback, for eksempel, med tanke på hva vi så i game 1, så er alt mulig her. 2-2 på god vei for begge spillere, og selv om det er Scruff som har total map control og leder på antall arbeidere og den slags, så er det på ingen måte umulig for Cookie å komme tilbake her nå. Begge to har jo 2-2 på vei, tredje command center, inn i basen til Cookie. Mm-hmm. Og samtidig så har han der droppet som han aldri får rydda opp. Derfor har han endelig tatt tre marines, det betyr at det er bare en igjen, og da... Syk supply block på Cookie på vei nå. Han har vært supply blocka i 20 game seconds, så han har enda ikke merket det. Eneste grunn til at han får kjøpt units nå er jo fordi at han tradet litt units ute på kartet. Og vi hadde også et drop her i Natural, som mest sannsynlig blir ryddet opp av noen banelings. Der slang han ned supply i depås. Tre stykk. Og det er alltid en kjip følelse når du er supply blokka så lenge og allerede ligger så langt bak. Så men det er absolutt noe han må... Wow! Dette kan bli kult, men jeg liker det veldig godt, men nå er spørsmålet hvor god multitask har Scruffy? Er han up to the task og detonere de ved å sitte og se på minimappet, eller hva er planen hans? Surg har ganske mye å gjøre, sånn type du har creep som skal spes, noe vi egentlig ikke har sett noe til av det i det gamet her. De skal injekte, og de skal generelt sett være egentlig ganske aktive med grupper, med units, både for å defende drops og den slags. Så spørsmålet er, kommer Scruffy til å klare å detonere din når han ser Cookie move ut på mappen? Ja, vi får se da. To medivacs er i mellomtiden på tur opp på høyre siden. De kommer til å treffe i hvert fall fjerde basen. Spørs om det er nok links. 16 stykk. Samtidig kommer Scruffy seg inn i tredje basen. Veggen er ikke helt ferdig, men Cookie burde strengt tatt han opp til å klare å forsvare det her. Absolutt, men nå har Cookie klart å i gåsøgne da sikre seg en tredje base, og hvis Siege Mode er på god vei, til og med pluss 1 kommer til å hitte før Siege Mode, noe som er litt rart, og her kommer Scruffy til å... nei, han har nok units, men det er fortsatt... føler at han ved å på en måte dra det her ut i et lengre game, jeg tipper vi kommer til å se enten Ultralisk eller Broodlords nå, han har ikke slengt med Spire, så det bør vel være Ultralisk. Så nå er han jo også maxed, så nå føler jeg at det virker veldig urimelig av Scruffy å ikke begynne å trade units. Ultralisk Cavern går ned. Det er liksom... Ja, spørsmålet er, vet han hvor... Tapp i hvert fall én, og faktisk ganske så heldig det er at han ikke taper mer. Mange infestors som er ute nå. Skummel her for... Eller bra Scruffy her. Men pluss 3 på vei for Cookie.
Og 3-3 Marines, da begynner man å snakke DPS. Så vi får se. Jeg ser liksom for meg at det pushet til Scruffy som er i ferd med å skje. Jeg er fortsatt litt usikker på hvorfor han ikke allerede har begynt å trade, om han rett og slett bare venter på, for nå ser vi at han slenger to Spires, så han kommer nok til å følge opp, kommer nok til å prøve å trade en del av armyen sin, kanskje prøve å waste den mot en Marine Army eller noe sånt nå, og så remaxe på Ultra og Broodlords, siden han allerede har en veldig stor mengde i Infestors, så det har vært ute ganske lenge, så han har veldig mye energi på dem. Så jeg er litt usikker på hvorfor Scruffy fortsatt sitter på rumpa nå, for det han gjør akkurat nå, selv om han banker inn mer penger og har høyere tech, så gir han fortsatt på en måte Cookie dette teoretiske rommet til å komme tilbake igjen da. Og jo flere tanks han får opp, jo flere vikings han får opp, jo mer sannsynlig er det at Scruffy havner i en posisjon hvor han i hvert fall må spille bra. Han må gjøre en god trade, han må gjøre en god engagement når de på en måte clasher 200-200 mot 200-200, og hvis du trader veldig feil i en sånn situasjon, fordi Cookie har upgrades til plass, hvis du trader feil, så kan det være nok til at du ikke klarer å reinforce raskt nok, sånn at Cookie kommer opp på en måte og tar ut en fjerde base, eller tar ut noe tech i main din, eller noe som helst, og da blir det plutselig vanskelig å komme tilbake igjen, selv om du har en kjempestor bank. Se på det her, Cookie er bare på en liten tur, men medvekk, da sjekker absolutt alt Scruffy har av units. Ja, her synes jeg Scruffy skal ta infestorene sine og fungle den og kaste ut et par infested marines. Han har full energi på alle infestorene, og en medivac er mer verdt for Cookie på det tidspunktet her enn 2-3 fungles er for Scruffy. Åh, se på det her. Kjempefeil av Scruffy å tillate at den fjerde basen går opp nå og blir sikret med Planetary Fortress og tanks og potensielle vikings og turrets nå. Helt unødvendig, selv om igjen Scruffy har en god ledelse, men det er fortsatt, han er bare på 64 droner, så det er ikke sånn at han egentlig er i en sånn type sånn 100 droners situasjon, og nå går Planetary Fortress opp, og Scruffy velger å bruke relativt mange infestors her, men jeg tror ikke det er nok for å ta ned det Planetary Fortresset her, rett og slett, og dette er bare wasted energy for Scruff for øyeblikket. Går ned ganske mange uheldige fungals. Kommer nok til å miste noen infestors her også. Unødvendig mange fungals på hvor lite han fikk tatt ut der. Så Cookie får en skummelere og skummelere army, men han har dessverre en veldig, veldig liten bank. Så på en annen side så er jo det er jo bra for Cookie at han klarer å holde pengene lavt. Men det som tale i Cookies favør er jo at Scruffy har ikke tatt noe flankebase. Scruffy er tom i main. Absolutt, det er helt uforsvarlig av Scruffy å spille sånn som han gjør nå, og ikke der kommer det en attachery til. Jeg skulle likt å sette at han tok i hvert fall tre baser, og helst nederst til høyre, for å på en måte spre Cookie litt tynt da, for å si det sånn. Nå er det klart at det er lett for han å droppe medivacs opp dit, eller bare stikke opp en liten gruppe units, men generelt sett, det å bare stå og campe der og ikke engang ha midttårnet med en melding. Ja, han har jo banings utenfor main, så han har map control, og de kan være veldig farlige hvis Cookie velger å pushe ut. Men Scruffy, som ikke velger å trade units, har ikke core composition, han har ikke Broodlords, han har ikke ultralisks. Så akkurat nå har Scruffy en veldig svak army. Og nå får vi se at han velger å lage 30 banings, og selv om jeg liker det at han har baningsene klare, så ja. Kommer det til å være nok, da? Det som er tanken er å remaxe på Ultralisk med en gang disse unitene her nå trades. Og jeg tror med tanke på banken til Scruffy, så kommer det til å være for mye for Cookie å handle. Men han har så mange tanks, at hvis Scruffy engager veldig dårlig her, så kan han bli nødt til å rett og slett bare trekke unna uten å få noe som helst value for de unitene her. Og det betyr at han, selv om han kanskje får opp en kjempe ultralisk army og kan vinne det lange gamet, så er det han har på en måte gitt Cookie flere sjanser til å komme inn i gamet. Akkurat nå er dette et levende game. Ja, absolutt. Det var noe helt annet enn vi så i starten, når han faktisk, jeg vet ikke om det var dobbelt supply, om det var trippelt supply eller hva det var, men det var ganske hattig forskjell. Nå er jo Cookie snart på 6 baser. Cookie har en veldig sterk unit composition. Han har til og med begynt å grade air unitsene sine, og kan starte +3 også
for mech hvis han vil, og det er jo noe du gjerne vil ha når du har såpass mange tanks i armen din. Ser vi noen Broodlords poppe opp for Scruffy, og liker det at han bare sacker noen av linksene sine, og at han har åpnet steiner og sånn rundt omkring på mappet, er jeg også veldig stor fan av. Men skulle gjerne også likt kanskje sette deg 5 starports gående for Cookie, og det er kjempeviktig. Hvis jeg vet ikke om han har planer om å transition over til Ravens etter hvert, men det er en veldig, veldig sterk composition for Terrence mot det Scruffy driver med. Generelt egentlig mot Zerg er jo Ravens en veldig god late game unit. Bare det å få av et par sånne Hunter Seeker missiles liksom, kan jo, hvis Zerg ikke klarer å spre armen sin ordentlig, så er det jo over ut på 1-3. Ja, hva vil si... droppe, noe dropp, prøve å dra Scruffy i alle mulige retninger. Har vi et dropp? Det er liksom en dropp som går opp imot naturalen. Nei. Og dette er jo bare et litt irriterende folk fra Cookie. Og du ser at han prøver å spille et superlangt game her nå. Begynner å researche sånne upgrades. Og får han seg kanskje en infester her? En infester går ned! Skal gjerne like å se han prøve å targete en til. Litt unødvendig å bruke banings der, og... Det er fint at han rydder opp med den nede vekken. Men, vi snakket jo om banken i sted. Yes. Se på banken nå! Ja, nå har Cookie en bank. Og selv om Scruff har en større en, så har begge to en stor bank. Og Scruffy kan ikke på noen enkel måte denie disse potensielt to høyere basene til Cookie heller. Så nå er Scruffy inn i et game hvor begge er... i super late game, eller i hvert fall snart i sånn, det er kanskje litt tidlig å snakke om super late game på 30 minute mark, men nå kommer Ravensa da, og Fusion Core, og alle disse sære upgrades som jeg ikke kan navnet på, og... Ja, Corvid Reactor, Seeker Missile, Terran Building Armor, det var ikke så fancy da. Nei, men det er liksom, nå er vi i den posisjonen hvor begge har et veldig vanskelig armies å kontrollere, så hvis dette var Scruffys plan da, og jeg er jo her for å se et Doomdrop, og det kommer jo på grunn av Sensor Towerne, blir det veldig vanskelig for Scruffy som ser disse ringene, kommer til å se det tidlig nok, men hvis Scruffy nå har planlagt å gå inn, ser en gruppe med units ute på høyre siden av kartet også, det er også et drop, de går innenfor, så nå er det spennende å se hvordan Cookie velger å reagere. For det er vanskelig for en Terran å miste hele infrastrukturen sin, da. Åh! Bane Rain! Alt er kult å se, men... Ja, i teorien så det kanskje veldig bra ut, og kult med Baneling Drop, så... Men det har ikke noe særlig å si for Cookie på det tidspunktet her. Han trenger en del arbeidere, men generelt sett han har ikke behov for så fryktelig mange SCVs lenger. Nå som han kanskje burde begynne å trade over til Orbitals i stedet for. Og cute Baneling Burrow oppe i main her. Mm. Veldig cute. Men droppet på to plass, han har fått tatt ut vanvittig mye. 75 workers er tatt ut nå av Scruffy. Ja, han fikk faktisk relativt stor uttelling, og nå trekker jeg på en måte tilbake det jeg sa i sted om at arbeidet ikke er så viktig på 25, det blir litt lite igjen. Nå ser du jo banken, han slider ganske hardt av det. Så jeg føler at Scruffy fikk ganske mye ut av det play der, selv om jeg føler at det var ikke håpløst eller noe i den slags forstand, men jeg prøver også å trade litt Corruptors mot Vikings. Jeg er ikke så veldig fan av det, annet enn at Scruff har råd til det, og hvis han vet at han har råd til det, som han kanskje gjør, så er det et veldig bra move. Cookie, som vi så på den andre siden, sleit litt med å plassere unitene sine i tide når han ble angrepet fra to steder, så det er noe Scruff absolutt burde ha lagt merke til, og burde derfor også prøve å presse han på flere kanter samtidig videre. Vi ser jo at han gjør det. Han har et drop som kommer på høyre siden samtidig som han har masse units i main. Mm. Ikke så veldig godt synkronisert akkurat de to dropsene her nå da, men wow, Battlecruisers også, ja. Han mikser litt opp. 4 Battlecruisers og 8 Ravens med Hunter Seeker Missiles klare. Det kan for all del bli veldig sterkt. Og spørsmålet er jo da om Scruffy går for en Air Composition. Om han legger merke til det her, eller om han kanskje uheldig
Det er veldig unburrow i Banings da. Men hvis Scruff nå hadde for eksempel sløst bort en god del units og så byttet over til Ultralisk, for akkurat nå ser det veldig ut som om Ultralisk ville vært en kjempesterk. Der kommer det fem Ultralisk i det jeg sier det, og jeg føler at det kan være en ganske stor tabbe for Scruffy. Men noen Ultralisk skader jo ikke, han har en veldig stor Air Army her, men den Air Armyen også til Cookie begynner å bli ganske skummel altså. Ganske skummel er nesten en underdrivelse. Det er en god del Secret Missiles, og de gjør en del skade. Hvor mange er Battlecruisers? Battlecruisers? Og så er det vel en rimelig stor mengde Vikings et sted på kartet også, og det er en Thor. Så det kommer nok til å komme, der har du resten, ja. Så det kommer helt an på hvor gode Funglen blir, hvor godt han klarer å spre Vikings sine, og på den andre siden, hvor gode blir Hunter Secret Missilene, og hvor godt blir Broodlordsene spredt. Da kommer vi til å få se, 5 pluss 6, det kommer til å være 11 Broodlords. Så dette er veldig high-tech armies nå. Og vi kommer nok til å se ganske mange stygge Infestors også. Infested Marines med det. Infested Terrans heter det vel strengt alt. Og det er null supply. Og de kommer nok til å spille en viktig rolle her. Men på den andre siden, Cookie har jo satt opp et ganske bra baseline defense her, og burde kanskje etter hvert nå sikte på å prøve å ta seg enda en base. For det er veldig lite Cookie kan gjøre her for å angripe, føler jeg. Han er mer i en defensiv posisjon, og burde kanskje prøve å trekke dette i sånn super, super late game da, hvor han rett og slett klarer å kare til seg mer ressurser. Og dette er ikke en veldig bra posisjon for Scruffy å angripe i, og nå ser han kanskje for første gang, det var en god fungo, men for første gang alle disse Ravens da. Han burde klare å fungle Ravens da. Og der ser vi the power of Ravens, men her ser vi noen Neuroparasites, men det er bare på én Battlecruiser. Så spørsmålet, der er alle Corruptorne borte, og nå kommer Ultraliskene inn, men nå er det på en måte for sent. Spørsmålet er hvor... Neurals da? Det er gode Neurals, men er det nok? Vel, akkurat nå er det nok. Shit, han har alle Battlecruiserne. Her kommer han med Terrans også. Men som vi ser, de faller cirka likt i supply. Problemet er at Ultralisken nå er inne i produksjonslinja til Cookie. Og han kommer nok til å ta ut denne 15-basen, og det gjør at Cookie er på... synger på siste vers, rett og slett, med økonomiske aspekter her, og mister alle starportene sine uten å lifte de engang, og det er litt dårlig krisehåndtering, for det vet Scruffy nå. Og jeg skulle gjerne likt å se egentlig Scruffy bare masse air units videre herifra. For uten starports så er det egentlig ingenting Cookie kan gjøre. Men den grunnarméen her er jo faktisk ingen match for Ultralisk heller. Og Scruffy har så stor bank at nå er det bare å sende på units. Det spiller ingen rolle hvilken unit han lager. Han kan lage Roach uten upgrade som han vil. Men ja, liker veldig godt å se Ling Infestor Broodlord Composition. Det er en veldig kosteffektiv army, spesielt når du har 100 supply mer enn motstanderen din. Artig game nummer 3 her. Og vi kommer vel til å få se good game om ikke så alt for lenge. Cookie har virkelig stått på etter en dårlig start. Etter noe veldig interessante trades og kamper, så har han dessverre falt langt ned. Synes Cookie har gjort en... Jeg føler at han har vist at han er veldig svak i early game. Eller i hvert fall at han gjør noen tvilsomme avgjørelser. Og har mye å jobbe med der, da. Og det er jo noe han kan ta med seg videre fra det her. På en annen side føler jeg at han har spilt relativt solid. I hvert fall build order-wise. Kanskje han burde også jobbe litt med multitaskinga. For det, jeg føler det lekka litt da han ble droppet på to steder samtidig. Noe han skulle ha sett på minimappet. Litt uforsiktig av Scruffy sånn sett. Han ga han litt sånn free information der, men det virket som han på en måte bare kom seg til det ene stedet. Men allikevel spilte et veldig sterkt late game og kommet seg inn i et game og dratt ut i 40 minutter. Et game som skulle ha vært over før det var gått 15 minutter. Og her får vi nok se winning blow fra Scruffy. Det er rett og slett Terran og Zerg mot Terran. Det er vondt å se på for en Terran 5, men samtidig veldig fint spilt av Scruffy. Ja, her får vi litt secret info på slutten av gamet, og der har vi GG. Og Scruffy tar da en knapp 2-1 seier.
i en veldig jevn, et veldig jevnt sett i 16-delsfinalen. Indeed. Ja, da kan vi jo ta og finne fram The Bracket. Yes, sir.